Hei. Da jeg tilbake etter et lite bloggopphold. Jeg har hatt en ganske tung periode. Kroppen har ikke spilt helt på lag. Knærne har vært litt sånn trøblete. Jeg har hatt lite energi. Det er pollensesong, og jeg kjenner det. Det som er forskjellig nå fra før, det er jo det at jeg har fortsatt likevel. Selv om det ikke har blitt så mye som jeg hadde håpet, så har jeg i hvert fall fortsatt. Og det er jeg ganske stolt av. Og det er litt det denne reisen handler om for meg. Det er jo å bryte de mønstrene som jeg tidligere hadde med at jeg bare ga opp. Hvis jeg ikke kunne løpe halvmaraton og gjøre det bra, så kunne jeg like godt bare la være. Det har jeg ikke lyst til å fortsette med. Så det har jeg lyst til å oppfordre dere andre som er der ute og tenker at det der får jeg aldri til. Så er det jo noe med å akseptere at ja, ting er som de er. Det er alltid bedre enn ingenting. Fortsettelse følger. Ha en fin dag i fine været.